Jeg ble en fin dublé. Flotte forhold oppi her i dag, gitt. Litt vindstille, men det funker. Jeg ser det ikke, men... Hvor litt hjemme er den? Ja, der, ja. Ja, det er nok overrasket hvis det er fullt. Noe der litt mye. Ja, der kanskje. Apart! Bra! Flink jente! Her! Stella! Her! Ja, kom da! Her! Den vei. Den er så hitt, ja. Hæ? Det er sikkert huet. Så vet du det. Ja! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Ja! Kom igjen! Ja! Ja! Kom igjen! Ja! Så oppover. Apport! Yes! Fikk jeg en av. Apport her! Her, Stella! Her! Hvordan å sende deg ut? Ja! Så flink jente! Å sende deg ut igjen da? Hæ? Stella! Apport! Ja? Du må ta den du da. Da fikk vi en hver. Ja, flink jente. Ja. Da fikk vi en hver fra. Det var ganske bra. Ha en fin situasjon. Og så fløy det en videre. Men det er greit. Flink jente. Ja, så bra. Thank you.
Ja, det er bare noe imellom da. Ja, årets første forsitt da. Kom igjen! Sitt nå her. Ja, kom igjen! Ja! Ja, den er klar da, for vi kan bare dundre ut her nå. Nå langt da. Om 40. Ja. Du står der. Står der, ut sånn. Den veien? Ut sånn. Toppen der. Så nedover. Ser du? Nei, ser jeg ikke. Nei. Jo, der ser jeg. Jeg ser nå opp. Hører du der? Er du med? Nei, hun står sånn bortover. Det blir for helvete uansett. Det blir helt umulig. Rolig, rolig, rolig. Ja, kom igjen. Hvor lenge fram? Hvor lenge fram? Ja, bra! Det kommer en til! Ja, bra! Der da. Der har han der. Nei. Så ut som han hadde noe der.
se inn i deg, for det så ut som du var. Nå ligger den der. Ja. Jeg synes du hadde noen vingegreier, skjønne. Ja. Ja. Men hvorfor takk ikke? Det var den. Bikkja hadde stand i lia her, så gikk jeg ned. Jævla vindstille, så er det vanskelig forhold. Men vi fant noe full da. Men det er rype. Rolig. Jeg sitter på den siden jeg sender nå. Her har vi synderen. Her ble den stand på Gaia. Så fikk jeg rype på denne situasjonen. Det er moro. Rypejakt er flotte greier. Ja, det er bra. App, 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 app. Nei, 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 nei. Nei! Ja, der hadde jeg akkurat lettet et kull, og så satt det to igjen. Det har jeg gjort ofte i år. Første kull lettet av meg, så sto bikkja. Så tenkte jeg at her er det ikke noe, men der var det noe. Så satt to igjen da, så fikk jeg den igjen. 37 meter. Hæ? 37 meter.
slår jeg på igjen. Jesus, jeg går under der. Hæ? Jeg flyr på oppover. Rapport, Stella! Sitt! Da ble det rype etter en fin stand av Stella. Det er vi fornøyd med. Ja, godt jobba, Stella. Flink jente. Oi! Nei. Jeg går sylte rett over huet på meg. Takk skal du ha. Er du ikke sylten på 2 meter her, eller? Nei. Jeg skal gå igjen. Jeg er sikker på den. Jeg ville tro det. Det er lov å prøve å dra opp det. Jeg sitter så jævlig mye igjen her. Går du midt i mellom der? Går jeg på den siden? Ja. Eller? Ja. Oi. Hvis vi slo på en der, altså. Ja, ja. Rapport her! Rapport her! Stella! Kom da! Kom da! Nei. Kom da! Ja, kom da! Ja, så bra! Så flink jente! Ja, her, her, her. Takk. Bra! Flink jente! Det er bra da. Gjorde du? 96 meter sånn, tenker jeg. Det er det så akkurat. 96. 100 meter. Fuck, hva har skjedd nå da? Nå skal vi se om vi ser noe. Ja, men det kommer det her. Det er ikke så bratt her. Du står der. Du kommer ned her. Det er spørsmålet om de der litt da. Rapport! Kom da! Kom da! Åh, redemption. Kom da her da! Kom da! Ja, kom da! Kommer du opp her da? Ja, kom hit da! Ja, kom hit! Så flink jente! Takk! Så flink! Det er bra altså! Ja, så flink du var! Å fy faen, hvor liten! Ja, flink jente! Joho! På plass! Det var svært, svært kull også. Jeg vet ikke helt hvor mange det var, men sikkert 7-8, eller? Ja, nå rundt der, tenker jeg. Ja. Det var bra av meg. Ikke fullt så bra av meg. 43 meter.
Dårlig forretning altså. Der, ja. Kom igjen, da. Kom jo jævlig høyt, da. Jeg fikk en, ja. Det er bra jobb, ikke? Ja, flink. Ser du? Jeg går oppe der. Står der? Der.
kanskje. Oi. Det var fedt samtidig. Apport! Port her. Her, du får bare portere den. Ja, kom av med den da. Her er bra, kom. Her, her, her. Ja, flink jente. Ja, takk. Flink jente, ja, bra. Det er en stand med Gaia oppe i Lier. Det var fryktelig tett her, så da tenkte jeg da går jeg på Nessia, og så runder jeg rundt. Og der satt det tre ryper da. Bare det med sekken. Herregud, her moro!
Bra, Stella! Apport! Apport her! Apport her! Ja, kom da! Kom da! Bra, Stella! Flink jente! Ja, er bra, er bra. Takk, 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 takk. Det er satt et kjempestort kull, gitt. God jobb, ja. Halvgod jobb av skytteren, kan vi kalle det det. Burde jo lure med meg en til, men sånn er det noen ganger. Ah. Det er bra. De fikk vi ikke. Ja, var flink jente. Så er den tydelig. Ja, kom igjen, ja! Bra, jenta! Bra! Ikke knuse den helt, da. Takk, takk, takk! Takk. Takk. Det var bra. Det var bra. Burde vi ha to, men... Torte ikke å skyte. Der satt det fugl igjen. Rett på den sida. Jeg skjøt på den hjemme. Jeg torte ikke å skyte på den andre. Jeg ble nærme. Og sneika i 70 meter, tror jeg. For å finne det der. Det går an. Det er helt vindstille, da. Så det er ikke så lett. Men, det er bra.
Rapport her! Bra, Stella! Bra! Her! Her! Ja, her er bra. Takk! Takk! Bra, Stella! Jeg tror vi var litt bak på den andre. Vi får gå bort og se. Jeg har hatt jeg rype til, gutt. Fine situasjoner i dag, og bra forhold. Jenta deg gjør jobben, hun. Det er bra, Stella. Den dura det 22 meter bort li her, mens jeg stod og spiste muffins. Så vi går og ser. Apart! Apart her! Stella! Apart her! Bra! Flink jente! Her! Kom ned! Her, så bra! Her! Bra, Stella! Her, takk! Takk! Flink jente! Her ble det suksess! Sånn er det. Koser seg med muffins, og plutselig så skjer det. Det er bra å sitte. Der var den. Takk. Nei, takk. Nei, sånn. Yes! Ja, da fikk vi den. Jeg sto over meg, jeg så ikke, men så jeg gikk opp, så gikk jeg kull ut. Men det var greit. Det var 4 stykker, fikk jeg en. Joho! Det var bra. Det var bra avslutning. Ja. Tolv meter. Hva går det til med nå?
Nice! Her bort her! Ja, kom da! Ja, kom da! Haha, kom, kom, kom! Bra, Stella! Flink jente, flink jente! Nei, nei, nei! Det er rett ned i kanten her, ja. Som aldri skal komme til. Hæ? 12 meter. Jeg ser ikke. 9 meter. Som aldri skal gå. Jeg ser det ikke heller. Prøver da. Hæ? Vi sitter jo på neste gang. Vi står rett ned her. Ja, en som prøver å gå rundt der, en som prøver å gå der. Fy faen, er ikke det da? Kom så gjerne, Janne. Hæ? Du står der. Ned sånn. Ja, jeg får ikke skyte i. Ja! Jeg fikk. Jeg fikk jeg jo. Jeg hentet min. Ser du noe? Jeg fikk. Her går jeg og henter min. To og 40 minutter. Ja. Hvem er det du står? Ingen annen for. Smeller på. Ja. Det er så siden. Ja. Så det er det. Hæ? Og sånn. Okay. Nei. Jo. Den har du. Nice! Det var lett det. Jesus Christ. Ja, du må hente den av den. Bra sitt da. Ja, app, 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 app. Hei, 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 hei. Hei, hei, hei. Det er ikke mose her, skjønner du? Nei. Den er like fin. Det var lett, det. Det var en grei sjanse. Jeg begynte nesten å le. Jeg måtte jo bare vente og vente og vente og vente. Ja, flink bikkje. Oi, der er døra det igjen. Ja. 1,5 meter. Her er et eller annet. Nei. Hva er det? Står det stille, eller? Nei.
Jeg fikk. Jeg fikk jeg også. Konge, det smalt helt samtidig. Der ja. Yes! Jeg fikk jeg også. Abort! Abort! Åh, fy faen, det var deilig! Det er bra, Stella! Det er så flink, jente! Det er bra! Oppå 20. Helvete! Hva står det oppå der? Ja, stod du på Finn? Det var en fin sand med Gaia. Fikk en ful på den sjansen. Var ganske bra skutt. Ja, var flink jente. Det er bra å sitte. Nymrende. Takk, takk, pappa, takk. Takk, takk. Så bra. Abort! Abort! Jeg er 100% sikker på at jeg fikk. Haha, bra, Stella! Kom her! Jakob! Jakob! Nei, så bra! Det var bra jobba, det jenta! Ja, det var fint. Takk, takk, takk. Her. Takk, takk. Det er bra.
Stella står 110 meter ned i lia. Kommer ned, står på kanten, tett som faen. Tenker at det her er det bare å komme seg på utsida. Og der sitter stegen da. Fikk huka han akkurat før han forsvant bak trærne. Det var deilig. Å, herregud. Moro på rypejakket. Bli der. Nei! Nei! Den er død. Da fant jeg nummer to etter den situasjonen. Den lå litt på bortsida, men jeg var ganske så sikker på at den hadde råka, ja. Åh, det var deilig. Bra sitte! Ikke mosen helt da. Ja, det er bra. Det er bra, det er bra. Det er bra. Kjempebra! Hva satt de der da? Ja. Det er nok de samme fluene. Det er nok de samme. Hva er det satt det for meg?
Up! Det er bra! Joho! Kjempebra, Sitta! Kjempebra! Ja. Da fikk vi en helt på slutten nå. Ja, men du står. Ja, nå sitter jeg sikkert flere der. Det er 45 meter den veien. Ja, part. Fikk den? Den andre. Hæ? Ja, men jeg fikk den andre. Den andre, hvem har du fikk på da? Den? Den fikk jeg opp på. Ja, men da fikk vi. Men for faen den datt. Ja, takk. Ja, bra. Ja. Takk, takk. Øy! Ja. Syns den datser, da? Nei, altså ikke. Men den fløy jævlig rart, det er jeg helt enig, men... Se på bakgrunnen, den er våt, kanskje? Ja, men nå har den herje rundt ned her. Det var det. Ja. Var det den vi tok? Ja. Det var ikke godt skutt, men ful ble den i hvert fall. God jobb av Vikja. Fine forhold i dag, tror jeg. Ja, flink jente. Det er så bra. Nå er det så nedover her. Sikkert det, håper jeg. Ja, ja. Det er hva som skjer, da. Det er der. Nå står jeg igjen. Nei, nå gikk jeg. Nå står jeg igjen. Ja! Har du den? Bra. Jeg kunne jo liksom ikke skyte den med en gang, så jeg måtte vente litt. Ja. Hadde jo bare blitt et jævla høl. Ja. Ja, bra jente. Var du flink? Ja, var du flink? Der står det en, ja. Runde er rundt i. Ja, nå tar jeg enda en. Gå ned der. Bare vær klar. Skyt du hvis de kommer.
på ned til. Da er jeg klar altså. Ja. Ja. Kan nok hende det over nå. Ja, jeg ville tro det. Hørte smellet. Ja. Jævlig bra skytter. Nei, skytter. Konge. Han har fått en bedre sjanse enn det da, tror du. Nei, det skal vel godt gjøres. Det skal vel godt gjøres. Det var årets første skogsfølgeboks. Bra jobba bikkja, stod på 3 århander. Jeg tror jagge kameraet ikke hadde slått seg på gitt, så det fikk jeg dessverre ikke på 5-3. Men bra situasjon, full i sekken. Moro var jeg i gang på skogsfølge også. Den fikk jeg faen meg. Det tenker jeg blir vasket tak, jeg. Ha. Det er bra. Hoi! Hoi! Ha ha ha!
Inn i helvete! Det er ikke så ofte det skjer. Tiuren letter bak meg i tre går utifra. Så jeg hører en tara, og så får jeg øye på skygge på bakken egentlig. I den passerer meg. Kikker opp, rapper på en skudd, og den går gris i bakken. Stein den jeg kommer fram. Flaks kan ha på skogsfylløkt noen ganger. Moro er det uansett. Bra, Billy! Bra! Det var en bråkjapp stand og et skudd. Bra jobba! Sånn. Fikk vi den, vet du? Sitt. Ja, flink jente. Flink jente. Flink jente. Fy faen. Bra, Billy! Bra! Der ja, der var den der. Bra! Bra! Ja, bra.
Takk, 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 takk. Opp, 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 opp. Rolig, rolig. Det ble noen fugl i hvert fall. Bikkja står, løser ut, leter en fugl, og jeg jo alt for sent på. Trodde helt seriøst at ikke jeg fikk den. Går litt lenger bort og bikkja markerer da. Og da, jo da, der ligger det noen fugl i bakken da. Det er godt den leiter litt. Og det var første ordentlig fuglen fra, vet du. Ja, da var du flink jente altså. Ja, det var bra. Det ble en god mulighet på en høne. Bikkja var litt på bortsida, så det var jeg som støkte den opp, men vi tok noen helt sjansen her. Det ble noe full i sekken ut av det. Bra, Stella! Bra! Her på tær! Stella, her! Se der, ja! Nei, rolig, rolig. Det har gått en del i dag og sett litt fugl, men de har vært lette på vingene. Ikke vært lett for bikkja og spikere de, egentlig. Så kommer vi inn i litt lavere terrenget, og der sitter det en høne og en hane som bikkja står på. Og vi kommer så nærme at vi... Jeg er heldig å få med vår sånn hane, så jeg er godt fornøyd med. Fugl i sekken. Skogsfuglakt, vet du. Det er moro. Thank you.
Der var den. Oi, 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 oi. Rolig. Kaja. Oi. Nei. Den var jeg ikke sikker på jeg fikk hit. Synes jeg så den datt, men ikke så godt å se mellom trærne. Bikkja kom bort og så markeret første en gang, og så hører jeg at det flakser litt i vingene. Og jagger så piler jeg ned over lia da, så får bikkja taken. Og det bærer jo prega. Vi fant den. Det er det viktigste. Durer i peileren på cirka 20 meter, så går jeg rundt, og så står bikkja egentlig ganske bratt oppover. Så flytter jeg litt i rampusa, og så letter jeg i årene, som jeg får en, ja, i hvert fall en grei åpning på. Klemmer på et skudd, og den går greit tilbake enn den, så det ble noen ful i sekken i dag også. Skogsfullagt, vet du. Moro! På strekk. Årets første da. Få mer. Fikk det i hvert fall. Det er det ikke noe tvil om. Si etter Arna. Her ligger det fjær her. Her ligger det masse fjær. Det er bra. Oi! Det er bra. Flink jente. Flink jente. Det er bra. Oi! Det er bra. Nei! Oi! Det er bra.
kommer jeg ut og drar på et skudd, og det spruter jo fjær. Skyter ikke andre skudd av en grunn, men var liksom så sikker på at den kom til dette. Da ser jeg den bakseren, og jævlig, den kommer over kanten her, men kommer så langt nedover, altså. Men jeg finner den et godt stykke ned i lia her. Så godt har jeg bikket til å hjelpe seg. Jeg hadde kanskje gått på den, men det hjelper alltid. Fugler til senken. Nå, da er jeg lykkeligast. Ja, der er den. Tenker jeg. Ja, kom igjen, kom igjen. Kom igjen. Gå inn sånn, gå inn sånn. Kom igjen. Ja, bra! Takk, takk, takk. Ja, bra, jenta! Så bra! Ja, så bra! Yes! Han fant den. Det var bra! Ah, så bra! Yes! Ja, slapp av. Så. Åh, se hvor deilig. Nei. Nei, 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 nei. Nei! Nei. Ja. Åh, det var deilig. Så jeg råkan, men den kom så akkurat inn under kanten der. Oi. Da er det ikke så lett å finne dem, men heldigvis så fant bikkja. Jeg hadde aldri finnet den alene i hvert fall. Så det var bra. Svær, fin orane. Åh, det der var så deilig. Jeg turer i perleren på 90 meter skrått bak for meg. Går opp og så ser jeg bikkja står, men
De har flyttet litt på seg da. Men så sier jeg ja, så kommer det noe ut av høne, så får du grei sjans på den, kan du si. Så fugler i sekken. Tullet. Rolig. Det er bra. Rolig. Rolig. Det er bra. Den tok han på litt avstand. Og på andre siden knotten gitt. Nice. Flink jente. Yes. Nei.
Nei. Da fikk vi en. Au, au! Da fikk vi en. Jeg synes den fløy litt rart. Det var ikke så rart. Slapp av. Det så ut som den landet i tre, men det var en pil der, den. Her, Billy. Her. Her. Her, her. Flink jente. Flink jente. Nei, nei. Flink jente. Ja, det bra. Ja, sitt. Det fikk jo mulig med Billy, standpa i høne, som vi fikk. Jeg har hatt noen stande på noen andre i dag, men de har vi ikke kommet inn på, så da tok vi den muligheten på hønene vi fikk den altså. Ja, du må få litt erfaring, du vet, jente. Begynner å bli bra nå. Ja, ja, her må du.